Fra kommunestyret, vel møtt til kommunestyremøte. Jeg foretrekker navneopprop. Are Inga Reigreia, Marie Elin Hollevik Bransdal. Ja. Anne Køppi. Ja. Ørjan Stegje Ylvesåker. Ja. Hilmar Høl av Forfall, Siv Aspesæter. Ja. Sigmund Solvold. Ja. Olav Nese av Forfall, Morten Skarsbø av Forfall. Som vara for Arbeiderpartiet som møter Stein-Ida Sem Johansen. Jan Bent Høyum, ja. Arne Talsete. Ja. Da var jeg fulltallig. Freida. Ja, jeg hopper over deg. Det er det. Sier bakken. Ja. Som jeg ser streken feil, sier beklager. Da har vi Senterpartiet, der har Alexander Ørnheim Forfall, Thomas Norheim Moen, ja. Hilde Horpen, ja. Bjørn Havro av Forfall, Trude Klingeberg, ja. Erling Offerdal, ja. Helge Østetun, ja. Ole Bjørn Hovland av Forfall, og så var han møte Eirik Otterdal, ja. Og Jostein Polsetter. Ja. Det er fullt av deg. Nei. Det er minus 1. Jeg skal merke om det. Venstre, det var Kurt Jevnaker. Ja. Og så var MDG Sandra Oppheim. Ja. Høyre, det var Knut Arne Klingeberg Forfall, og Vara som heter Ingvild Stamnes. Ja. Det var minus 1. Så har vi saklista, det er nå sak 23 til sak 34. Det er noe til å ha noe til innkalling og sakliste. Det er ikke da vi møter lovlig sett. Da skal vi velge to til å signe av møteprotokollen i dag med ordføreren. Da foreslår han Sigmund Solvold. Og Anne Køppi, en andre forslag. Det er ikke det jeg valgte. Som i sak 24, det er da referatsaker. Det foreligger et møtereferat i Fråsmøt Indre Oppdals Venner, og så er det årsmelding og handlingsplan Odderfeng Tryggleik. Det blir behandlet etter det ordinære møtesaken i Odderfeng Tryggleik. Så det kommer vi tilbake til den årsmeldingen og handlingsplanen fra Odderfeng Tryggleik etter det ordinære møtet. Norsken søs gode til referatsaken. Ser jeg ikke. Da har vi tekket deg til orientering. Da har vi sak 17. Årsmelding og regnskap og oral utvikling. I den saken så ble det på forrige møte sett fram krav om lovlighetskontroll av tre kommunestyrerepresentanter. Og derfor så kommer saken opp til ny behandling i dag. Og før behandlingen så melder jeg meg inhabil i behandlingen av saken. Og jeg har snakket med de andre representanterne i styret av utvikling, slik at vi fire representanter som da melder oss inhabile. Så da får kommunestyret ta stilling til det, og da ber jeg varaordføreren komme opp og håndtere denne saken. Vær så god, Sandra. Da trer jeg ifra. Og de tre andre. Da ber vara representantene tre til og skal være med og stemme i kommunestyret. Om kommunestyret er enige i at de representantene som har gått ut er inhabile. Det er det vi skal stemme om nå først. Før vi stemmer så over den saken, om vi mener det er innarbeidet eller ikke, så kan jeg spørre
ordet først. Det ser det ikke. Da stemmer vi om med kommunestyret enige I at de representantene som har meldt seg inhabile, inhabile. De som enige I det, holder seg I ro. De som imot, viser stemmetegn. Da det vedtrykket. Mot ei røst. Beklager. Da går vi til behandling av saken. Det en tilråding fra styret Årdal Utvikling, der vi skal behandle eller om årsmeldingen av rekenskapen for 2016 vært godkjent. Det noen som ønsker ordet I saken? Danida fra Arbeiderpartiet, Tim Jansen. Fungerende ordfører, gratulerer med debuten. Kommunestyret. Jeg så, jeg googlet litt på habilitetsreglene og fant ut at det var endret I 2009. Så for politikere så vel ikke det så lenge siden. Så det skulle vel den usikkerheten som rådde I førige møte kanskje. Men nå har vi tatt inn over oss at vi må være litt mer reglene skjerpa, I alle fall. Så vi har jo snakket om denne saken tidligere, og jeg skal prøve å fatte meg I korthet. Arbeiderpartiet godt nøyde med det tiltaksarbeidet Årdal Utvikling gjør for Årdal kommune. De mottaker cirka eller nøyaktig 4 millioner hvert år I ytelse. Og for de 4 millioner så tykker vi det for mye gjort. Vi vet at Årdal kommune har hatt store utfordringer de siste årene på grunn av nedbemanning I den største bedriften som vi har levd av I mange, mange år, Hydro. Men på tross av det så har vi sett at vi har så noenlunde greid å opprettholde folketallet. Det betyr at vi har hatt vekst på andre måter når Hydro har nedbemannet. Og det arbeidet skal vi kreditere Årdal Utvikling I stor grad av æra før. Når det gjelder fremover, hvis vi da ser på de tiltaket som I vinden nå om dagen, så har vi blitt kjent med en del utfordringer innenfor industri, men vi har også vært med på å gi et klarsignal for at det skal satse særlig på turistnæring og prøve å være attraktive for både turister og for folk som har lyst til å komme til Årdal. Flytta til Årdal. Og særlig peker på disse spennende planene da, som gjelder for gjestebåthamni på Årdalstangen og på de spennstige planene som for toppen av Vettisfossen. Det flotte tiltak og jeg håper at det blir vellykka. Men hvis det skal bli vellykka så ikke noe at Årdal Utvikling lage prosjekt og peke på hva som skal til. Jeg tror at enkeltmennesker I Årdal, organisasjoner og bedrifter må støtte godt opp slik at de prosjektene blir vellykka. Aller viktigast selvsagt kampen for å opprettholde arbeidsplasser og folketall I bygden. For de ordene så rår det til at vi godkjenner årsmelding og rekneskap for 2016. Takk. Ja, takk. Det andre som ønsker ordet? Det ser jeg ikke. Da går vi for
til tilrådingen, som at årsmelding og retningskap for 2016 godkjent. De som røster for det, holder seg i ro. De som imot, viser stemmeting. Da det vedtaket. Da kan vi kalle inn at de representantene som har gått ut, og så kan de bare seg tilbake. Takk. Ja, nå det sak 26, innkjøp av ny renovasjonsbils sluttrapport. Den har vært behandlet i formannskapet og fortsatt en tilråding til kommunestyret at sluttrapporten ble tekken til orientering, og sluttrapporten ligger med som vedlegg. Er det noe som ønsker ordet? Ser jeg ikke, oppfatter dere kommunister slik at vi tar sluttrapporten til orientering, som røstes. Så har vi en liknende sak, det er da oppgradering av pumpestasjoner og sluttrapport. Nå var det behandlet i formannskapet, og tilgang er at sluttrapporten er tekken til orientering, og den ligger ved som vedlegg. Noen som ønsker ordet. Ser jeg ikke. Oppfatter seg da at kommunestyret tekker den til orientering også. Så har vi sak 28. Kjøp av ny vaktbil overbefal. Den har vært behandlet i formannskapet og fremlig til tilråd i at Årdal kommune kjøper ny utrykningsbil og nytter feiefondet til å finansiere bilen. Ønsker noen ordet? Sigmund Solvold, AP. Og så kommunestyret. Et spørsmål til rådmann. Feiefondet er jo avsette midler til feieavgift, så innbyggerne har betalt etter hvert som de har fått rekning. Jeg kan ikke se at en utrykningsbil for brandvesenet skal kunne bli finansiert av feiefondet. Takk. Takk skal du ha. Rådmann. Ordfører, til grunn for den tilrådingen ligger at det er to forhold. Det ene forholdet det er at fondet skal brukes for å betale tilbake igjen til abonnentene. Det andre det er at brandforebyggende tiltak må også kunne ligge innenfor bruken av feiefondet. Og det å skulle reise rundt og inspisere, ha inspeksjoner både hus og nå etter de nye forskriftene også hytte inn på fjellet, så må en jo komme seg dit. Og det er grunnlaget for den tilrådingen her. Alternativet er jo som representanten ikke sa, det er jo da eventuelt å foreta låneopptak. Jeg rådmann har ikke tilrådd det. Jeg synes at brandforebyggende tiltak må ligge klart innenfor bruken av dette fondet. Og på den bakgrunnen så har jeg tilrådd som jeg har gjort. Takk. Takk skal du ha. Sigmund Solvold. Ordfører kommunestyret. Jeg er ikke enig i det rådmannen sier her nå. Jeg mener de brandforebyggende tiltakene som ble gjort, er ikke behov for en utrykningsbil for å gjøre.
Da må det være en bil som hører til feiingen og ingenting annet. Ikke det brandforebyggende arbeid som her. Så jeg vil foreslå, utifra den saken som ligger før nå, at vi sender tilbake satt, og at vi får en kostnadsoverslag, hvor mye denne vaktbilen vil koste, og at den blir finansiert med låneopptak. Takk. Jeg har ikke det skrevet. Vi var høyre. Det andre sønskoret. Jo. Ja, det er flere som skoler. Vente på det. Det er flere som skoler. Kan røste. Det kommer to forslag. Det ligger et fra formannskapet, og så er det kommet et forslag fra Sigmund Solvold, AP, som heter «Sak av et sendt av denne til administrasjonen». Punkt 2, finansiering av utrykningskjøretrever. Det er finansiert med låneopptak. Da må det komme akt som en finansieringssak med kostnad. Greit, er vi klart å røste? Jeg så røste da fra framlegg fra formannskapet at utrykningen blir finansiert av feiefondet. Det er for helse ro, og de som røste på forslaget fra Sigmund Solvold viser ved stemmetegn her stemmes. Samrøste, vet jeg ikke. Minus. Kontra. Minus 1. Så har vi sak 29, sikringstiltak, offerdagstunnel, lånefinansiering. Den har da vært behandlet i formannskapet også. Og det er et forslag til vedtak i to punkt. Sikringsarbeid i offerdragstunnelen vært gjennomført i 2017. Kommunestyret vet ikke å sluttfinansiere tiltaket med et låneopptak på 1 million kroner i 2017. Ønsker noen ordet? Han er køpt i AP. Ordfører, kommunestyret. Dette er en gladsak, selv om det er skal være forslaget om et låneopptak i 2017 som ikke ble behandlet når budsjettet ble vedtatt i desember 2016. Men her syner rådmann en innsparing på investeringsbudsjettet for 2018, og dette er et tiltak som måtte gjøres allikevel, som var bestemt skulle gjøres i noe arbeid skulle gjøres i 2017, og noe av arbeid skulle gjøres i 2018. Og saken syner at det har en innsparing på en halv million, og at en da reduserer investeringsbudsjettet for 2018 med 1,5 million. Så Årdal Arbeiderparti, vi støtter denne saken fullt ut og synes dette var en veldig god sak. Takk. Takk skal du ha, Anders.
ser jeg ikke. Da oppfatter kommunestyret slik at vi har vedtekket tilrådgivet på formannskap i to punkt samlesnes. Da har vi sak 30. Det er da utfasing av oljefyringsanlegg. Den har vært behandlet i formannskapet også, og det er framlegg til vedtak i to punkt, at kommunestyret tek saken til orientering, og punkt 2, rådmann utarbeider prioriteringsliste og et investeringsgrunnlag, når en ny forskrift foreligger. Og dette er en sak da, som munner ut i et, tilbake til et vedtak i budsjettvedtak, etter budsjettvedtak i år i 2017, som gjør at saken gjelder nå. Så ordet er fritt. Kan dere opp den? MPG. Ordfører. Ja, det stemmer at denne saken her kommer som følge av at i budsjettvedtak for 2017 så gjorde kommunestyret et vedtak om at eller kommunestyret ber administrasjon legge fram en sak om utfasing av oljefyranlegget i Årdal kommune. Administrasjonen har nå lagt frem en orientering om oljefyranlegget og bruken av dem. Og foreslår, som kommer frem av saken, at vi skal vente med å utfase anlegget til ny forskrift ligger føre. Vi vet ikke helt når det kommer en ny forskrift, men den kommer på bakgrunn av at regjeringen i oktober 2016 kom med fremlegg om forbud mot fyring med fossilt brensel fra 2020. Så det ikke så lenge til. Årdal kommune bruker fyringsolje til oppvarming i 8 bygg. Felles for disse byggene er jo at oppvarmingen med fyringsoljen er et supplement til elektrisk oppvarming. Så det er litt varierende bruk av det. I saken er det vurdert at bruken er beskjeden, men tal i syne likevel at det har vært en øke i bruken fra 2014 til 2016. Og særskilt gjelder dette i Årdalshallen. Og det står i saken at dette er på grunn av ventilasjonsanlegget har en defekt kompressor. Sånn at når ventilasjonsanlegget blir i orden, så er det, vil jo, er det grunn da til å tro at bruken av oljefyring vil bli redusert. Uansett så vil utfasingen av oljekjel føre til eller en må ha erstattet dette her. Det samme gjelder eller det spesielt i Årdalshallen, men også for friluftsbassenget på Årdalstangen. Og i saken er det også nevnt ulike alternativ som kan erstatte oljefyring og strøm, altså bruk av strøm selvfølgelig, og kan erstatte dette her. Årdal kommune må jo sette i gang en utgreiing av alternative løsninger for hvert enskilt bygg. For det er jo rimelig sikkert at forbudet mot bruk av fyringsolje til oppvarming av bygninger kommer da i nær fremtid. Og MDG vurderer at forskrifter da kommer om kort tid, siden det er foreslått at dette her skal gjelde fra 2020. Så derfor så går vi da før administrasjonens tilråding om at vi tek saker til orientering, og at rådmannen utarbeider en prioriteringsliste og et investeringsgrunnlag når ny forskrift følger. Takk. Skal du ha? Nå er det andre kjøp i Arbeiderpartiet. Ordfører, kommunestyret. Dette også er for Årdal Arbeiderparti en god sak. Og jeg synes det og Sandra fra Miljøpartiet De Grønne oppsummerte innholdet i saken veldig godt. Det Årdal Arbeiderparti kan tenke seg å ha med at administrasjonen tar med når de skal utgreie investeringstiltak, det er å koble på samarbeidspartnere som leverer fjernvarme, for å få fjernvarmeanlegg. Da tenker jeg på å invitere inn Hydro Aluminium, som er en stor produsent av varme, både i Øvre, som er tilknytt Årdalshallen, som er et eksisterende anlegg, og på Årdalstangen, der de har karbonanlegget sitt, som også produserer mye varme. Og litt invitere de inn i den utgreiningen for å se om det kan bli et skikkelig godt miljøprosjekt for Årdal med å bruke spillvarme. Så jeg håper at dere kan ta det med i utgreiningen nå på investerings,
tiltaket. Takk. Hanne. Det andre som vi ønsker ordet. Ser jeg ikke? Da oppfatter jeg kommunestyret slik at vi har vedtaket formannskapet sitt tilråding i to punkt samrøster. Så tenker jeg selvsagt at jeg og rådmann med oss signaler om å både invitere inn hydro i forhold til spillvarme og se det mangler i på alternativet. Et alternativ er jo også å bruke elektrisk strøm når det er utifra, i stedet for fyrretorn. Da er vi kommet til sak 31, så er utvikling av paviljontomter til nærmiljøanlegg. Fin sak også, som da har vært gjennom, vært ute på høyring og vært gjennom formannskapet, og det er forslag til vedtak i fem punkt. Jeg ønsker noen ordet. Det var Marilene Holvik Blansdal. Ordfører, kommunestyre. Arbeiderpartiet tykker dette er blitt en veldig god sak. Til å begynne med denne saken her, så har du da å få utviklet paviljontomt til et klatreanlegg, eller en klatrejungel da. Og vi hadde jo denne saken oppe da før jul. Så kom jeg frem til at saken måtte da utsettes på bakgrunn av at det skulle være en bredere høring. Og blant annet invitere inn FAU og idrettsrådet med flere. Vi setter også av 50 000 til en landskapsarkitekt i forhold til å se på dette området her som det var tenkt å se denne klatreparken i da. Det viser seg at det var et godt vedtak. For nå har saken egentlig gått ifra en klatrejungel til å bli et nærmiljøanlegg. Noe som jeg vil si er kjempepositivt. Det tok en tid før denne prosessen kom i gang. Og etter et møte da, vi har jo nedsett en arbeidsgruppe for idrett og kultur, som var nedsett av Finansutvalget i 2015, var det? Ja. Ja. Så denne saken har vært innom den arbeidsgruppa i to vendere. Det sistnemte møtet var som egen sak da. Og det var på grunn av at vi fikk tilbakemeldinger om at alle organisasjoner var ikke tatt med i prosessen. Blant annet idrettsrådet uttrykte dette da. Og akkurat denne prosessen har vel også gitt meg da en erfaring i at et mer formalisert samarbeid med for eksempel idrettsrådet hadde vært på sin plass da. Jeg tror det vil være til nytte for alle parter. Og det viser for eksempel denne saken her. Jeg vil gi ros til rådmannen og til administrasjonen i forhold til hvordan saken etterpå har utviklet seg. Og saken er veldig godt beskrevet og godt opplyst, sånn at det er lett for oss politikere da å kunne ta beslutninger nå i dag. Saken var jo også oppe i formannskapet den 4. april, og da ba vi fra Arbeiderpartiet om at en sjekket ut mulighetene eller vurderingene i forhold til en sandvolleyballbane, jamfør en sandhandballbane. Og det var jo etter forslaget fra Anne. Og det er jo rett og slett, altså det mest ideelle hadde jo vært hvis en kunne brukt begge deler. og igjen er det lett sierre, men vi er litt spente på hva det rådmannen kommer med av svar der i dag. Det var også flere spørsmål, men det vil jeg komme tilbake igjen til. Men i hvert fall, det er flere områder her som er blitt vurdert da. Det kommer frem av saken at
at både trekanten oppe ved fotballbanen er blitt vurdert, paviljongtomtet er blitt vurdert, Jotunplassen er blitt vurdert, og torget er blitt vurdert. Og så er en kommet frem til da, etter prosess med FAU og Idrettsrådet nå, at paviljongtomtet er den mest ideelle plassen. Og her får vi utviklet et nærmiljøanlegg med en klatrejungel, sandvolley, handballbana og et crossfit-anlegg. Hva mer kan en ønske seg, sier jeg, når du da har både skolen rett ved siden av, altså du har friluftsbade der, og du har idrettshall og bane i området. Jeg vil tro at dette blir veldig godt mottaket av barn og unge og innbyggere i Årdal, men også tilreisende. I forhold til at torget ble tatt opp til drøfting, så var jo det også gjennom det prosjektet Stopp på torget, der vi ønsker at flere tilreisende som kommer til Årdal skal stoppe når de først er i bygda. Derfor kommer et punkt 6-5 i saken. Utvikling på torget med aktivitetsområdet blir videreført gjennom arbeidet som nå er i gang for å gjøre Årdal til et viktig stopppunkt for tilreisende. I den forbindelse så ba Arbeiderpartiet i formannskapet den 4. april om at kommunen må være mer aktive med det å søke tettstad utviklingsmidler. Vi ser også det av vedlegg i saken, sant? At hvis dette nærmiljøanlegget skal legges rette for Røslema, så får det en ekstra kostnad på 17 000. Og Arbeiderpartiet mener jo at klart et sånt område må være lagt til rette for Røslema. Det skal være universell utforming, og i hvert fall på et sånt anlegg. Det skal være universell utforming på alle kommunale prosjekter og bygninger. Så det tar vi som en selvfølge. Jeg vet at De Grønne vil komme med et forslag på det, så det skal de få. Ja. Alt i alt et veldig bra prosjekt, og når vi da på en måte med midler fra Sparebankstiftingen, spillemidler, og også det som da Handelsbygg kompenserer med i forhold til at de får nytta tomt i Hydroparken, 500 000, så vil jeg si at dette blir bra, når vi kan få til dette som også en kompensasjon i forhold til det. Det blir et godt tiltak for barn og unge her i Årdal. Takk. Ja, ordfører. Alle er jo enige i at dette her har blitt veldig bra, tror jeg. Det er veldig fint at det har vært gjennom en sånn grundig prosess, og at de som har vært interessert har kunnet få sagt sin mening om saken. Det er jo gitt ut en sånn veileder fra Kultur- og kirkedepartementet som kom ut i 2009, bygging av sandbaneanlegg. Så den gir jo noen råd da, i forhold til hva som er lurt med tanke på sånn type anlegg. Og da er det blant annet det som Anne Kaupen nevnte i formannskapet, altså at de tilrår jo at når en først lager en sånn sandbane, at den legger til rette både for volleyball og handball, for det er ikke så mye forskjell da, men at det er litt tilpasninger, så det er tilråd. I tillegg så er jo anbefalt at sandbanen ikke blir lagt til areal som er i bruk til andre aktiviteter. Og det har jo med at sanden sprer seg, det blæser i Årdal, og det vil jo være mye unger som leker et klatreanlegg, og de kommer ikke til å bruke sandbaner til å spille handball på, men de liker å springe i sand og kaste sand, og det vil være umulig å hindre at sanden sprer seg. Da. Og i denne her
veilederen så står det jo det også at altså vedlikehold av sandvolleyball eller handballbaner, det handler jo om å feie sanden tilbake, fordi at den sprer seg så mye. Så hvis vi plasserer denne her i en klatrepark, så vil det ødelegge for bruken av klatrepark. Fordi at sand på hendene og sand under skoden, så vil en skli, og det vil være vanskelig å bruke det crossfit eller parkouranlegget og klatringen. Da. Så det er jo... vi må jo plassere den der som det er lurt å plassere den, sånn at det ikke går ut over klatreanlegget. Så det stilte jo med spørsmål om til rådmann også i formannskapet, og ba rådmann finne ut av dette her. Da. Men skal jeg kommer med forslaget. MDG har et forslag der kommunestyret ber altså rådmann om å finne ny alternativ plassering for sandbaner. Og tilkomst for rørslehemma skal være med i klatreparken. Auke i pris blir på 7375, jamfør vedlagt tilbud. Kanskje om Olve vil svare og få... Ja, jeg venter. Det er ikke åpent før rådmannen svarer. Senterpartiet, vær så god, Ilde. Ordfører, det er jo ikke tvil om at dette her er en gladsak for Årdal, både for unger, men også for andre som kan samles på dette området. Og det var jo vi også enige om i formannskapet å samle oss rundt det, for et sånt tiltak som dette her er veldig viktig å få til. Og så er det jo sånn som Marie Helene var inne på, at aktiviteter på torget vil være med på å stoppe trafikk, også fra for eksempel Tindevegen. Og dette vil jo også være et viktig bidrag for turismesatsingen. Og det er jo klart at det har mye å si at man har et sånt tiltak som dette her for folk som kommer, kanskje for nyetablerere og så videre. Så det er egentlig alt vi i Senterpartiet har kommet med, i hvert fall at vi synes dette her det er veldig bra for hele året. Altså, vi ønsker tiltaket velkommen. Takk skal du ha. Det var rådmann. Jeg skal først prøve å kommentere det som representanten Brandstad Hollevik kom inn på i sted. Og jeg vil kanskje snakke mest om fremtiden. Fortiden, den får ikke gjort noe med. Det var årsmøte i idrettsrådet i går kveld, og da kom vi inn på dette med hvordan vi skal kunne formalisere samarbeidet mellom kommunen og idrettsrådet på en mer føreseilig måte, for å bruke slikt uttrykk. Og det var veldig stor stemning for at vi skal inngå en formalisert avtale om hvordan denne kontakten skal være. Det var folk her i salen som var til stede på det møtet, så de kan også selvfølgelig kommentere dette. Det andre som kom opp da, det er behovet for å lage et årsskjul der vi legger inn disse treffpunkter til faste tider. At ikke vi har en sånn underhånden avtale at ja, vi kan vel snakke oss ut på våren en gang. Da blir det ingenting ut av det. Men har vi faste møtepunkt med idrettsrådet, så vil dette kunne bli for en mye bedre praksis enn det som har vært frem til nå. Og jeg var ganske tydelig i går kveld på at det er et slik jeg tolker politikken her i Årdal, så er det et klart ønske fra det politiske at det skal være god kontakt mellom kommunen og idrettsrådet. Og det tror jeg best vi kan klare å få til med at vi inngår en avtale om hvordan dette samarbeidet skal være. Det er det ene. Det andre, det er disse driftsavtalene som den gruppa som representanten var innom i stad styrer med. Og den er nå, de avtalene om drifta, hensikten med de driftsavtalene er jo at det idrettslaget, altså i Øvre og på Tangen, skal ta et større ansvar for den daglige drifta ved disse idrettsanleggene. De avtalene er nå under reforhandling, slik at de vil komme opp inn til den gruppa som har jobbet med dette her, slik at den gruppa kan tilrå om rådmannen skal forlenge disse avtalene, eller om avtalene kanskje ikke er gode nok. Så det vil vi komme tilbake til i løpet av, jeg vil anta i løpet av året, så får vi de avtalene på plass. Så til dette med universell utforming, det kan jeg gå fort forbi, det er klart det skal gjøres. Det er ikke noe tvil om det, dette er jo et krav på oss som jobber med disse tingene her, så er det helt selvsagt at det skal være tilgjengelig for folk som har ulike typer utfordringer når det gjelder enten fysiske eller andre typer utfordringer.
Når det gjelder dette med sandvolleyball og sandhandball, så er det to forhold som ligger til grunn for at det er, den tilrådingen her er at vi bygger en sandvolleyballbane. Det, for det første så er det arealbehovet, og for det andre så er det prisen. Prisen på en sandhandballbane, det er vanskelig dette å si, er mye høyere enn prisen på en sandvolleyballbane, og den vil kreve atskillig mye større plass. Slik at de som har jobbet med dette prosjektet sier at det vil ikke være plass til en sandhandballbane hvis den skal ligge i det området der. Da må en finne alternative løsninger. Og da går det jo langt utover det som var starten på dette prosjektet. Det var jo nemlig å reetablere en erstatning for det arealet som vi mistet i Hydroparken når dette nye bygget kom en gang i løpet av året, håper vi. Slik at det vil være et litt annet prosjekt. Så hvis en skal ha en sandhandballbane inn i dette prosjektet, så må en påregne en øke i kostnaden, og en må antagelig lokalisere den banen et annet sted enn det som er i dette prosjektet. Det vil ikke være noe annet enn en økonomisk utfordring, og så vil en måtte lete til en plass der dette passer da. Fordi at klatreparken og denne crossfit-anlegget, det kan en jo etablere der, uavhengig av denne sandhandballbanen eller sandvolleyballbanen, som da er også koblet på dette prosjektet. Så det vil jo være spørsmål om å finne et areal og å kunne finansiere opp kostnader, mer kostnader enn det dette. Eventuelt andre tiltak. Jeg tror jeg har... Ja, det kan hende, sier de. Altså det er klart det kan skje. At sanden fyker, det vet vi jo. Det er ikke noe nytt. Det kan godt hende at det skjer, men denne sanden her er av en sånn sammensetning at den er tyngre, og det er en litt annen kornstørrelse. Jeg er ikke spesialist på dette, men det er en annen kornstørrelse, slik at de som har jobbet med dette sier at erfaringene er delte. Det kan hende at det blåser, men det kan også skje at dette ikke vil være noe problem. Så jeg vil ikke svare definitivt på om hva som skjer i det ene eller andre tilfellet. Ja. Takk for det, Arman. Da var det også Marie-Helene Holvik-Mansdal, Arbeiderpartiet. Ordfører, kommunestyre. Arbeiderpartiet hadde ønsket seg at vi hadde fått et litt mer utfyllende svar i forhold til hvor mye mer vil det da koste med en sandhandballbane, jamfør en sandvolleyballbane. Det er jo helt naturlig, tenker jeg, at hvis vi skal kunne ta en beslutning om hvem vi går for, så er det greit å vete forskjellen da. Og så er det jo det at vi får spille midler i forhold til dette. Det gjør jo til at sånn som, altså kostnaden er per i dag da, så trenger vi ikke å ta opp noen lån. Vi betaler bare renteutgiftene. Men det er greit å vite, for det er en vurdering som er viktig, tenker jeg. Og i hvert fall hvis en bygger en sandhandballbane, så kan en altså bruke det både til sandvolleyball og sandhandball. Og så er det et poeng der de grønne kommer med i forhold til sanden. For hvis det er slik at det ikke er utgreiere, at plasseringen av den banen gjør det til at det vanskelige bruken av en tuftepark, altså det er jo styrketreningsanlegg. Alle vet hvordan det ser ut og hvordan en bruker det. Og pluss en klatrejungel, og hvis det da gjør at bruken blir vanskelig, så er jo det bortkastet. Sånn at jeg tykker at det en da skal vurdere andre områder, sånn som Oppheimen har vært inne på. Og det er jo ikke langt unna, vi har trekanten som allerede har vært drøftet som en plassering for klatrejungel. Så dette er viktige spørsmål å ha med seg. Og så vil jeg også få påpeke den arbeidsgruppa som er nedsatt av Finansutvalget per i dag. Der sitter jo undertegnet som leier, og så sitter jo Anne Kaupi der, og rådmannen og administrasjonen. Jeg har bedt om at vi skal komme med evaluering til neste finansutvalgsmøte, da, som er i mai, av det arbeidet som er blitt gjort.
For det også gjort mye arbeid i gruppa, men jeg ønsker at finansutvalget skal ta en vurdering på videre arbeid. Og det jo rett og slett i forhold til mandatet. Bør det endres? Altså per i dag så mandatet slik at det skal være et samarbeid til det beste for oss, altså samarbeid med kultur og idrett. Vi har en strategisk næringsplan. Vi har blant annet en strategi på kultur fremover. Gjerne skal vi vurdere at vi å få utarbeidet en plan for kultur. Det noe av det vi ser at det kan være behov for. Vi har ikke det per i dag. Så arbeidsgruppa som sett ned i forhold til idrett og kultur vil komme med en redegjørelse til Finansutvalget og derfor videre til kommunestyret. Men med dette vil jeg si at jeg tror ikke på en måte at jeg kunne fått noen bedre svar i forhold til kostnad, også det med plassering av selve sandhandball-volleyballbana. For når vi har brukt så lang tid som det vi har gjort det nå, uten at det går utover noe, og uten at det går utover fremtidig tenkt utvikling av området, så gjør det ingenting om vi bruker enda litt mer tid. Takk. Ordfører, det at svaret ikke er god nok, det for råd man finner seg i. Jeg har for så vidt svar på det du sier, men jeg har ikke kvalitetssikret tallene, men det virker, de tallene jeg har på bordet her, tilsier at en sandhandballbane vil bli mellom 130 og 150 000 dyrere enn en sandvolleyballbane. Men for at ikke dette skal bli for vanskelig, så kan en jo tenke seg at en eller annen kan foreslå at denne løsningen med enten en sandvolleyballbane eller en sandhandballbane, at det blir trekt ut av denne saken, og at det blir sett på alternativ plassering. For det jo som det blir sagt her, den trekanten kan være aktuell, men det vil medføre noen litt kraftigere tiltak i området, fordi at den må inn med tyngre maskiner, og det vil være en del sånne praktiske ting. Men det er klart det er ikke vanskelig, en får jo folk på månen, så en må jo kunne klare dette også. Så for å si det litt sånn flåsete. Så jeg vil kanskje kunne tenke meg at hvis kommunestyret ønsker det at en kunne trekke ut denne bana, sandball, handball eller volleyball, og gjennomføre det øvrige der dette er planlagt og som det er gitt tilråding på. Da vil ikke prosjektet bli forsinket, og den løsningen som en da kommer opp med til syvende og sist, den kan godt hende bli bedre ved at en trekker dette ut av det området. For som det også står i den informasjonen jeg har innhentet, så er denne sandvolleyballbanen tenkt plassert slik i terrenget at dette med vindfang ikke vil være noe praktisk problem. Altså den er senket ganske kraftig i terrenget. Men jeg går ikke god for dette. Dette er jo en teori på at når en senker denne banen litt, så vil ikke vinden få mer tak enn høyst nødvendig. Det kan godt hende at det er riktig. Men for å unngå hele problemstillingen så bør en kanskje skille dette anlegget slik at sanden er en plass og CrossFit og klatreparken er en annen plass. Og da lokalisert der paviljongen stod inntil i fjor vår. Takk. Takk skal du ha. Da var det Sandra Oppheim. Ja, ordfører. Sant, dette her, det står jo også i denne her veilederen. Altså at det er baner som bygges under god veiledning og kan ha en levetid på minst 20 år. Sant? Sånn at det er jo en investering som skal... Det er jo et anlegg som vi kan bruke i lang tid, sånn at vi må være sikre, eller gjøre det best mulig forutsetninger for at man kan ha en levetid på 20 år. Så da vil jeg komme med et felles forslag da, fra MDG og Arbeiderpartiet, om at rådmannen finner ny alternativ plassering for sandbana. Se særlig på da trekanten ved Jotunplassen, om det er aktuelt for en kombinert sand- og handball, volleyball- og sandhandballbana, og at tilkomst for Røsleima skal være med i klatreparken. Da blir det punkt 6 og punkt 7. Ja, takk skal du ha. Ja, det er andre sønskoret. Nå har vi da fått forslag på at vi får gi til to punkt. Det er inne at
kommunestyret ber rådmannen finne alternativ plassering for sandbana, håndball og volleyball. Og som 20 tilkomst for Ørstema skal være med i Plattreparken. En andre skjønns gode. Rådmann. Bare en sånn tilleggsopplysning da, at dette egner seg jo midt oppi det vi diskuterte, eller vi nevnte i stad, dette med samhandlinger med idrettsrådet. Altså, jeg vil jo da sørge for at det blir tatt kontakt med idrettsrådet, slik at idrettsrådet kan uttale seg om de idrettsfaglige sidene ved dette her. Og hvis en dette her krever en sånn førehandsgodkjenning, så har vi folk i den kommunen som kan ordne det også, slik at vi kan få dette inn og få tippemidler igjen. Så dette kan bli en grei sak også rent økonomisk, håper jeg. Fordi at vi tåler ikke så veldig mange ekstra låneopptak utenom økonomiplanen før vi mister fotfeste. Nå er ikke dette de store pengene, vi kan sikkert finansiere det på ulike måter, men det er bare minne om det, at vi ikke blir for yre når vi skal. Det blir mange gode tiltak, men vi har en økonomiplan som også er førende for låneopptaket og belastninger på drift av alt dette. Takk. Takk skal du ha, Rådmann. Nå er vi klar til å gå til røsting. Kan vi røste opp på punkt for punkt? Kan vi ta fem punkter først, og så røste om punkt 6 og 7 etterpå. Hvis vi da røste for framlegg i forhold, man skal punkt 1 til 5. Det er Fredrik Sjøholm som røster mot hvis stemmetegn. Det er vektekne. Hvis vi røste for punkt 6, der heter at vi skal finne en ny alternativ plassering for sandbana. Fred sier ro, der som røster imot visse stemmetegn. Ja, vi vet ikke det som røstes. Og punkt 7, det er da tilkomsten for Røslemmer skal være med i Plattreparken. De som er enige det, Fred sier ro, der som røster imot visse stemmetegn. Samme røster, vet ikke. Nå blir det en god sak. Samme sak 33, det er årsrapport brandvernet 2016. Ja. Beklager. Det er på to sider. Det er sak 32. Den kommer da direkte til kommunestyret fra kommunalt råd for mennesker med nedsatt funksjonshemning. Evne. Og det er da en årsrapport for 2016. Årsmelding 2016 for kommunalt råd for mennesker med nedsatt funksjonsevne er godkjent. Det er framlegget til vedtak. Den årsmeldingen ligger da med som vedlegg. Jeg ønsker noen ordet. Siv Astrid heter Arbeiderpartiet. Ordfører, kommunestyret. Rådet for mennesker med nedsatt funksjonsevne har som hovedmål å fremje likestilling på alle samfunnsområder, legge til rette for aktiv deltaking, ivareta og videreutvikle mennesker med nedsatt funksjonsnivå sine rettigheter, og fremje tiltak med desentraliserte, integrerte og koordinerte tjenester i Årdal kommune. Dette er store mål og et stort ansvar. Så rådet med den største respekt prestet å ivareta. Rådet er nytt og har en god sammensetning av pårørende, ulike lag og organisasjoner. Rådet består av Andag Audun Strand som leier, Reidun Fornes som nestleier, Karin Moen og Heidi Møkri som medlemmer. Fra administrasjon så deltek Rigmor Svanberg, kommunalsjef, på møtet. Jeg er valgt som politisk representant inn i rådet, og det er jeg veldig glad for, og jeg er veldig stolt over å være en del av rådet. Så det kommer frem av årsmeldingen, så har rådet vært et aktivt år. 2016 har vært et aktivt år. Det har vært mange gode diskusjoner, og det har vært ganske høy temperatur i flere saker. Og det tenker jeg tyder på et godt engasjement blant medlemmerne. En del av saken har følgt rådet gjennom hele 2016, og ut nå i 2017. Det står jo opp summert i årsmeldingen saken som er blitt behandlet, men jeg har litt lyst til å ta fram to.
Og det første jeg tar fram, det er ferietilskottet. Det synes jeg at lite ferietilskottet blir nyttet. Og i 2015 så ble det laget nye kriterier for bruken av dette tilskottet. Og de tilbakemeldingene som rådet får, samt at man har hatt en gjennomgang av kriterier, så syner det at det kan være nettopp de kriterier som er hovedårsaken til at vi får så få søknader og ikke nytter de midlene som ligger der. Rådet arbeider fortsatt med denne saken om vi vil komme med et forslag på nye kriterier før sommeren. Den andre saken som jeg har lyst til å trekke fram, det handler jo om de beboere som bor i AD-boligen, Øvstundshagen bofellesskap, per i dag. Denne saken behandlet meg på forrige kommunestyremøte. Og rådet er godt nøgde med det vedtaket som da ble gjort. Så det ser av årsmeldingen, så har rådet etterlyst framdrift av denne saken gjennom, altså fra med behandlet og i bostadssosial handlingsplan. Vi inviterte oss selv inn i prosjektet, da vi mener at rådet faktisk har en naturlig plass i det prosjektet. Og når rådet da kom inn i prosjektet, så var jo prosjektet avsluttet. Og dette er jo et hjertesukk som faktisk rådet ytret i flere år. Vi skal være et rådgivende organ opp mot administrasjon og politikerne. Og når vi får sakene til handsaming for sent, så fører det til at vi føler at vi får alt for liten påvirkningskraft. Det har vært mye bedre samarbeid i 2016. Og det tror jeg er fordi at vi har administrasjon med oss på møtet, og vi har en god dialog. Det er tettere og et bedre samarbeid. Men vi etterlyser fortsatt at vi blir tekne med på et tidligere tidspunkt. Vi mener det at når nye prosjekt skal starte opp, så må det helt i tidlig fase vurderes om rådet skal delta. Og da Arbeiderpartiet ber om at årsmeldingen blir godkjent. Takk. Ordfører, kommunestyre, kommentar til årsmeldingen 2016, kommunalt råd for mennesker med nedsatt funksjonshemning. Det gjelder bostadtilhøvet. Ådan Høgre har full forståing for den misnøye de pårørende viser når det gjelder bostilhøv for sine næreste AD-bostad. AD-bostaden ble bygd og tilrettelagt for personer med demenssykdom. Både det som går på det bygningsmessige og funksjonelle. På grunn av dårlig økonomi i kommunen gikk flertall i kommunestyret mot Høgres røst innenfor førebels avvikling av AD-bostaden. Dette var et virkemiddel for å få ned kostnaden, og hvor mye kommunen har spart på denne prosessen hadde vært interessant å visst. Dette økonomiske innspillet gikk på bekostning av de svakeste av de svake i samfunnet. Resultatet av denne prosessen medførte at brukerne av AD-bostaden ble overført til de to sykehjemmene i kommunen. Det vi vet er at tallet på personer med demenslidelser øker år for år. Det vi ser er at stadig yngre i gåsøgne personer utvikler denne sykdommen. Når de ikke lenger kan bo i egen heim, blir institusjon og deres neste bostad. Mange av disse er godt fungerende friske og fysisk, er godt fungerende fysisk og kan ved litt tilrettelegging utføre sine daglige gjøremål. Ved å plassere denne pasientgruppa på ulike avdelinger i lag med pasienter som er langkommen i sin sykdomsutvikling, vil muligheten for å opprettholde sine funksjoner, ferdigheter, være minimale. Dette skaper frustrasjon, aggresjon og angst hos denne pasientgruppa. Årdal Høgre ber om at kommunen tilbakefører AD-bostaden til de brukerne bygget er bygd for. Takk. Bra. Nå er vi oppe av Senterpartiet. Thank you.
Ordfører, kommunestyret. Så, som sagt så har jo representantene både fra Arbeiderpartiet og Rødt og Høyre vært inne på en del av disse tingene, så, så rådet har tatt opp her da. Det er jo mange viktige saker de har behandlet, og rådet er viktig for de som er tilbakestående i dette samfunnet vårt. Vi har mange oppgaver framfor oss, og jeg synes at, at rådet har gjort en veldig god orientering og handsamme veldig mange saker. Så har jeg vært inne på litt dette med tidspunkt og når sakene skal komme til rådet. Det er jo viktig i fremtiden at vi tar med oss det. Jeg ser jo det at det har vært bedre i siste året, og det er gledelig å se. Det er viktig at vi spiller på lag alle for å få en god utvikling med deg. Rådet har også har tatt vare på det svakeste samfunnet vårt, både administrasjonen og politikere bør også lytte til rådet. Jeg synes vi bør lytte innover oss, for det er til flere vi står sammen om disse viktige oppgavene, og høre på disse som jobber ute, så er det utrolig viktig. Så da håper Senterpartiet at vi kommer oss i rett retning fremover, og at vi jobber sammen alle. Det er viktig å lytte på. Så til slutt så vil jeg takke rådet for en veldig god årsmelding. Det er viktig at, at vi har disse, og at det gjør en veldig god jobb. Takk. Er det andre sønskore? Ser jeg ikke. Da oppfatter jeg kommunestyret slik at vi har godkjent årsmeldingen. Kamerasett. Da var vi sagt 33, så det er også på brandvernet 2016. Tilråder at vi tenker årsrapporten til orientering i formannskapet. Marie Lind, Holvik Blansdal, vær så god. Bare før Marie Lind begynner til orientering til kommunestyret, så noe av det som står i rapporten, dette med tilleggsrekning for 2016 og det med utstyr for å slukke i høgden, der har også ordføreren bedt om et møte med direktøren på Hydro i neste veke for å drøfte disse to spørsmålene, slik at det er orientert. Vi har jo en slukkeavtale i mellom Hydro og kommunen, så det er en deling på 40-60 av kostene, og slukketjenester blir utført av Hydro da, til orientering. Vær så god, Marie. Takk, ordfører, kommunestyret. Årsrapport brannvernet 2016. Vi behandler denne saken her i dag fordi at årsrapporten er meint å gi en tilbakemelding til politisk nivå. Og Arbeiderpartiet tykker jo at denne årsrapporten er veldig opplysende og gir oss et godt bilde av hva den situasjonen er for oss i Årdal. Det viser jo det at vi har et godt fungerende brandberedskap. For å ta noen eksempel, så sier jo da årsrapporten at i 2016 så var det 45 hendinger mot 36 hendinger i 2015. Og at slukke- og redningstjenester har fungert tilfredsstillende i 2016. Årsrapporten viser at vi har et brandberedskap som setter kompetanse på høyt nivå. Det er et godt kompetent mannskap, det er jo trygt å vite. Og brandforebyggende arbeid er det viktigste arbeidet de driver med. De har blant annet forebyggende arbeid opp mot store burettslag, og til dømes kommunale eldreboliger. Det kommer også frem da at det mangler høgdeutstyr hvis det skulle skje noe her i Årdal. Arbeiderpartiet synes jo at det er urovekkende. Både med tanke på at vi har mange boligblokker i bygden vår, men at et høgdeutstyr, det er noe som bør være på plass. Og derfor så
tenker med slik i hvert fall at det kan jo også være flere instanser som kan ha nytte av høgdeutstyr. For eksempel å nevne vårt eget kommunale energiverk. Det kan være nyttig å se på om det kan være flere som kan nytte seg av det da. Jeg vil bare gi ros til utarbeiding av denne rapporten. Og jeg vil også gi særskilt ros til det samarbeidet som vi har da med både Hydro og med Lærdal og Aurland. Det arbeidet med Lærdal og Aurland, det kom i stand i 2011 da. Og Arbeiderpartiet ønsker at det overordnede samarbeidet må prioriteres høyt politisk også. På grunnlag av det jeg har nevnt da, så har jeg et forslag fra Arbeiderpartiet som jeg håper kommunestyret kan bli med meg på. Og det en, det skal utføres en kost-nytte-vurdering i høve investering av høgdeutstyr. Ordføreren skal ta initiativ til et samarbeid med Hydroaluminium. 2. Det overordnede samarbeidet for brann og redning i Årdal, Lærdal og Aurland skal prioriteres. Ja. Takk. Ja, du er fremst gode. Ser jeg ikke. Da er det kommet inn et forslag i 2 punkt fra Marirene og Årdal AP om at det skal utføres til kost-nytte-vurdering i høve investering av høgdeutstyr. Ordførerens initiativ til samarbeid med Hydro Aluminium. Punkt 2, det overordnede samarbeid for brann og redning i Årdal, Lærdal og Aurland skal prioriteres. Kan kommunestyret gå for de punkter i tillegg til at vi selvsagt fikk årsrapporten til orientering? Er det noe som er imot det? Da oppfatter kommunestyret slik at vi har tatt årsrapporten til orientering, og vi har vedtatt de 2 punkter i forslaget fra AP, Marie Lein og Torvik Ranstad. Samrøstes. Da har vi sak 34, årsmelding 2016 Næringsfondet. Det er ikke vedtekten, vi skal være frem for kommunestyret en gang i året. Ørjan Stedjulvesokker, vær så god. Ordfører, kommunestyre. Næringsfondet er jo til for å støtte den nåværende næringen og skape positiv næringsutvikling. Dessverre så ser vi en negativ utvikling økonomisk sett i dette fondet. Og Arbeiderpartiet mener at det kan være på sin plass å vurdere om noen av de utgiftene som står i dette fondet eventuelt kan plasseres i andre fond, eller at den rett og slett kan hente midlene fra drift. Det er mulig å finnes andre løsninger, men dette er noe Arbeiderpartiet vil ha fokus på, og det er ikke til å stikke under stol at dette fondet må ha en sunn økonomi. For dette fondet her er med på å skape positiv næringsutvikling, og ikke minst arbeidsplasser. Arbeiderpartiet er helt samlet i rådmannens tilrådning, der han nevner at de må bruke en stor del av årsoverskottet til å øke fondet. De har rett og slett ikke råd til at dette fondet skal holde frem med den negative økonomiske utviklingen vi har sett de siste årene. Og med det så godkjenner vi da tilrådningen og det som også formannskapet. Ørjan, Sigmund Solvold, AP. Ordfører, kommunestyret. Jeg mener det var i desember måned. Jeg vet jo kommunestyret at restsaldo på heimfallsfondet skulle overføres til næringsfondet. Fikk ikke det gjort det før 31.12. Hvis ikke det fikk gjort det, så burde det i hvert fall vært nevnt i saken hvor stor den salgen var. Takk.
7 millioner vel som skal inn her på fondet, som ikke ligger her nå. Men saldoen blir jo ikke 14,8 som står det, for en del har jo gått ut av Nora siden 1. januar. Men det er rett som Solvar sier, vi har besluttet å føre de pengene som står på Høyfartsfondet inn på Næringsfondet, og det har ikke skjedd, men det skal ikke. Så det er pluss 1,7 millioner på fondet. Men dette er status per 31.12. Bare svar seg, men... Ja. Andre sønskore. Ser jeg ikke. Jeg oppfatter kommunestyret slik at vi har vedtatt årsmeldingen for 2016 fra Næringsfondet. Samrøstes. Da avslutter vi det ordinære møtet og tar pause fram til 13:30. Så vi snur salen litt, og så bruker vi mot andre enden og ha årsmøte i Årdalteng Trøndelag med årsmelding og handlingsplan. Så vi får på plass av Bjørn Indrebø til 13:30.